tid på at vi følger med deg når disse gutta her skal kjøre bortover. Og så ser vi Gappy Slappy mokker Joe. Han blir mokka Joe Exotic, men så får Joe Exotic. Og Joe Exotic, ti hopper på Joe Exotic nå. Tar seg ikke tida til å heale i denne fighten her mot Gatekeepers. De vet at det er en spiller nokka på toppen. Så sitter han med en bar i kanten der. Og se på den granaten da! Hallo! Det som skjedde der, han og Emil bare kaster på. Også på utkikk etter et sted og dra til, men tar imot mye skudd. Og der ryker de også, det er Beamy som til slutt får det killet. Ser ut som Pegwell skal fighte tre lag som tidligere nå. Walking man. Every the Heroes her, Beamy da, dansken, prøver seg med sprayen på Mons. Den sitter ikke helt, Mons får kasta seg der på bakken. Så kommer Mons over kanten, tar ut Beamy. Og Dirl er... Kisse siste for Riddle nå da, mot hele Gatekeeper spotter at det er mange der, men så har du Gaming Promille fra oversiden, prøver å hjelpe deg litt, han spotter at Gatekeeperen er ganske nærme av Emil, men Nade lander mellom beinene på Kisse, Kisse må løpe den fremover, gjennom steinene, han har fått en, han har fått to, snuskusker av Emil begge nede nå, kan du siste der, Recycle Bin, oi, Recycle Bin. Fjellpoppen så er Knas, han får poppet under av siden, skal du klare på Dex, nei, Dex snur rundt. På den kompan, Apex Boop, da spotter en spiller, det er Kalm, Kalm, mur 180 grader. Symphonize! Se på den! Nei!